Trois planches. Ja, suverent hurtigst i forsøket, Elise Næss Olsen har juniorrekorden 58-48, satt tilbake for ja, ja, 2,5 år siden, tilbake i 2013, er tilbake i full form. Elise på nærmest følge her av Monica Johannessen. Begge de to var jo også med å herje her i finalen på 50 butterfly. Det er jevnt, og vi passerer første 50. Monica straks foran Elise. Tuva Trun skal tidskjøre på tredjeplassen. Og der er Monica som har størst fart opp til 75. Elise, ja, det er helt jevnt mellom Monica og Elise Næss Olsen. Hvem har størst kapasitet siste 25? Er det Monica, er det Elise? Innslaget gjelder. Elise Næss Olsen er vel kanskje først. Det er Elise Næss Olsen som slår inn først. 58-8.